Hei sånn, velkommen så masse tilbake til en ny video på kanalen min. Dette er jo en omdiskutert video, men det er en veldig populær video. Så bare så det er sagt, så er det her for å skryte, og jula handler om mye mer enn bare gaver. Men vi er jo alle litt nysgjerrige av natur, så det er veldig mange som har lyst til å se hva andre har fått til jul. Og da tenkte jeg at vi kjører på. Jeg har gjort det en gang før, det var riktig nok ikke i fjor, men 2 år siden. Så jeg kan linke den under hvis du ikke vil se det. Og jeg er ekstremt takknemlig for alt jeg har fått, og mye av det er ikke bare til meg. Jeg har jo en samboer, så mye er til oss som par. Dessverre for han, for han skulle gjerne hatt ting til seg selv. Men sånn er det når man er to sammen. Så da håper dere liker videoen, og gi gjerne en tommel opp hvis dere gjør det, og abonner hvis dere er nye her, så starter vi. Vi må nesten sprette en julebrus da, når vi først skal sitte og se på det her. Fun fact, julebrus fra Oskar Sylte, der jobbet jeg når jeg var 16. Det visste dere ikke. Vi kan starte med det jeg har med, som er en julepysj fra Cubus. Det er en sånn One Piece. Det hadde jeg veldig, veldig lyst på, så jeg ble veldig glad for at jeg fikk det. Jeg fikk også veldig mange labber, så jeg tror at folk har fått med seg at jeg stort sett frys. Så jeg fikk både hjemmelagde og tynne ullabber og lesesokken fra Ark. Og noe som heter Heat Holders, det er sånne varmesokker fra Klas Olsson. Jeg har et par allerede. De funker fjell. Jeg bruker vanligvis å bo i ullabber og pledd. Og når jeg hadde på meg dem her, så måtte jeg ha med sokken flere ganger om dagen. De funker. Jeg skal også passe på føtterne mine, for jeg fikk med et sett med fotpleie. Det er fotskrub, fotbørste, fotfil, sånn stein, tror jeg, og fotkrem. Så det blir veldig kjekt. Vi hadde en veldig stor gave under treet i år, og vi klarte virkelig ikke å skjønne hva det var, for at det var veldig lett, men veldig stort, og vi måtte være forsiktige. Men det veide jo ingenting, så det gitt liksom ingen mening. Det var en stor sånn eske med en konvolutt, eller to konvolutter nedi. Så vi skjønte virkelig ikke hva det var da, for å si det sånn. Så det er da som man kan putte julepynten sin i. Inni den har jeg også et sånt bollesett. En bolle med en, hva heter det? Dørslag? Nei. Ja, sånn du kan sile ut i hvert fall. Så det har vi ikke, så det blir bra. Vi fikk også en del pynt. Som de juletrærne her fra Hadeland. De skal få komme opp neste år, for jeg har ikke orket å sotte ut så mye av pynten vi har fått nå, siden det snart skal pakkes ned. Vi fikk også et Kjeller lyshus fra Urbania-serien. Vi har et stort et fra før, så det er veldig kjekt å kunne ha et lite etter hvert. Vi fikk også et juletrehus fra Kjeller. Det heter Mobili, og det er med fat under som man kan putte lys i, og så få den et lysende juletre. Så det var veldig fint. Denne var faktisk til meg da, ikke til meg og Kristian. Så det var en Omagio-vase fra Kjeller med blå. Jeg har jo, eller vi har jo blått kjøkken, eller blå kjøkkenvegger. Så den var tenkt inn på der, men jeg tror jeg har lyst til å ha den på stua. Jeg fikk også Rosendal julepynt. Veldig kjekk å ha på juletreet. Jeg har jo nevnt før at jeg har brukt å ønske om ansiktsmasker, og det fikk jeg. Jeg fikk Camilla Peel sin 24 karat gull kollagenmaske. Det er 2 i pakken, så den tenkte jeg kanskje jeg skulle ha en first impression på kanalen. Så si ifra hvis dere vil ha det. Og så fikk jeg egentlig 3 Masquerade-masker, men jeg har brukt den allerede. Så det var veldig kjekt, for jeg har gitt vekk en del Masquerade-masker til jul, så å få noen tilbake, det var midt i blinken. Jeg er veldig glad i dem. Jeg fikk også en Essie-nagelløk og en Lipfinity Lip Color fra Max Factor i fargen 350. Så den har jeg ikke prøvd annet. Gleder meg til testen, for det ser veldig ut som min farge, så søster min kjenner meg godt. Litt før jul så kjøpte jeg meg den listelykkeboka, så jeg ønsket meg en notatbok til jul. Og da fikk jeg listelykke jul, som er da alle julelistene på ett sted. Og det som er med denne er at hver liste gjentas 3 ganger, sånn at i teorien så skal du kunne ha den juleboka her i 3 år.
Du får månedsoversikt for november og desember. Du kan skrive ønskeliste, gaveidé, julebudsjett, julekaker, hva du skal kjøpe inn, pakkeliste hvis du skal bort, og julemusikk og julefilmer og julebøker og gode julegjevninger. Så jeg gleder meg til å fylle ut den her. Sånn sett skal jeg ha begynt på neste jul, så jeg får fullt utbytte av den. Men jeg har litt lyst til å begynne å skrive inn nå. Vi fikk også noe som er veldig kjedelig å kjøpe seg selv, og det er handduker med julemønster. Så den var kjekk og fin. Da fikk jeg et sett og Kristian et sett, så da har vi dobbelt. Vi fikk også et sånt lysfatsett med et juletre og noen julekuler og lykter og alt det samlet på et fat. Jeg fikk også et glasshus med lys inni. Det er sota glasshus med speileffekt, med en innvendig lysflynge. Så jeg tenkte jeg kunne ha den nede på kontoret i hyllene mi eller noe. Det er jo det som er litt kjekt når man rydder vekk jula og har fått ny pynt, for da kan man freshe opp litt hjemme sitt i forhold til hvordan det var før man pyntet til jul. Jeg fikk faktisk to gaver med Kristian, for jeg har ikke fått bursdaggaver med. Og det ene var en mikrofon, for jeg knakker jo mikrofonen min med et uheld før jeg egentlig rakk å bruke noe særlig. Så det kom virkelig godt med, så jeg håper det kan gi bedre lyd på videoene mine fremover. Jeg fikk også sånn fotostudio-bakgrunn. Jeg kan legge ved bildet, for den har jeg ikke satt opp, for den er litt stor. Men da er det i hvert fall, ja, hva skal man si? Et stativ som man kan feste bakgrunnen på, og jeg fikk med hvit bakgrunn, sånn at hvis jeg tar bilder av barn som jeg har brukt og gjort, så kan jeg bruke det for å få en ren og fin bakgrunn, og jeg kan også bruke det i videoer hvis jeg har lyst til å lage sminkevideo der bakgrunnen er best hvis den bare er plain og kjedelig. Så jeg håper at jeg kan finne noen flere bakgrunner som passer til det settet, sånn at vi kan prøve oss litt fram. Rett før jul så kjøpte vi oss en vaskerobot. Vi fant ut at en robotvasker det var mer nyttig for oss enn en robotstøvsuger. Og da fikk vi kluta til den. Både engangskluta som er på den midterste innstillinga, for den har tre innstillinger. Den kan tørme opp dump sweep heter det da. Eller den kan ordentlig vaske med masse vatten. Så vi fikk en ny pakke med engangs. Det er 10 stykker. Og så fikk vi den til vaskeprogrammet, som da er gjenbrukbar. Du kan vaske den. Jeg tror du kan bruke den om det er opp til 50 ganger da. Så det er veldig kjekt. For det blir litt dyrt hvis man bare skal bruke seg engangsmoppen. Jeg var så heldig at jeg fikk med en ny klokke også, fra Daniel Wellington i den fine gaveinnpakningen. Jeg hadde ønsket meg den med gullreim og små svart. Så det var veldig, veldig kjekt å få. Jeg liker veldig godt klokka, og jeg tenkte jeg skulle lage en klokkekolleksjon-video til dere senere. Så da har jeg en ny an å vise dere. I tillegg til dette så fikk vi litt penger og et gulvteppe, og ja, jeg fikk faktisk en plante, det var ganske artig, og fine kort, og ja, det er masse, masse fint. Så da skal jeg avslutte dette. Jeg tror jeg har fått med mesteparten her. Så da vil jeg bare si tusen takk for at dere så på, og hva var det fineste du fikk til jul? Si det i kommentarfeltet, jeg vil gjerne høre hva dere har fått, eller hva dere har gitt til andre. Selv så gidde samboeren min penger til en airsoft-rifle. Var tanken hvert fall, vi får se om hun bestemmer seg å bruke det på en sniper eller noe annet airsoft-relatert. Jula handler jo mye mer enn bare å få gi gaver, så jeg håper dere alle har hatt en fin juletid, og forhåpentligvis kommer dette ut før nyttår, så da ønsker jeg dere en riktig god nyttårsfeiring og et godt nyttår. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra!